Hello. In the stillness somewhere above, the city lights, you're falling in love. I dag har jeg noen nyheter, store nyheter. Hvorfor det er nok? Men først så blir det en runde med fisking. I dag tror jeg det blir særdeles spennende, for i går så plaskregnet hele dagen. Elva jumpet opp litt i størrelse, og alt sammen kom samtidig med at det var flo. Alt kom samtidig med at det var flo i sjøen. Og med alt det så er det stor sjanse for at jeg har gått opp mye fisk i løpet av natta. Nå begynner jeg med å komme på vallene her, og jeg tror jeg blir spennende. That you are lost and this is a clue. Love is forever. Skal gå sammen med en kompis i dag, han som lærte meg å fisk, Henrik. Vi har stor tro på at det blir fisk i dag. Og den er jo allerede litt over det stenen der nå. Og frem til nå i sesongen så har den jo gått sånn at de har nesten vært litt av ut på der. Det var noe større i hvert fall. Så, gikk da fort ned til løpet av morgenskvesten her, så får nå se hva det betyr. Jeg tror det blir spennende. Det ble en liten en på 153 kilo. Det var det. Det var en helt fantastisk kveldes når han hogg til og drog ut. Så det var... Det var det. Første gang jeg har fått med junilaks også. Så over til noe mer alvorlig. Jeg tenker å forlate YouTube. Jeg tenker å forlate YouTube til fordel for noe som kalles for IGTV. For dere som ikke har hørt om det, så er det litt det samme som Instagram Story. Der innholdet er på høykant. Sånn som det her. Og det føler jeg noe spennende. Det IGTV åpner jo opp det som er tilsvarende Instagram Story. I stedet for en tidslimit på 15 sekunder, så har du en tidslimit på 10 minutter. Og de som har verifiserte kontoer, jeg har ikke jeg ennå, jeg trenger jo noen tusen følgere til ennå. Nå når du passerer 10 000 følgere, så kan du jo bli verifisert, og da får du 60 minutter rådighet. Så det er jo noe som er spennende. Men jeg kommer ikke til å legge YouTube-en min helt død. Kanskje velger jeg å legge de filmene som jeg tenker å produsere.
Da er det snakk om noen dokumentarfilmer. De tenker jeg enten jeg legger på YouTube, eller kanskje Vimeo. Det er et valg om jeg tar etter hvert nå, for Vimeo de har jo tilgang til at jeg kan legge ut i 4K. Mens YouTube opererer med full HD som 1080. Det jeg får se. Kanskje kommer det her. Kanskje gjør det ikke. Så til dere som ønsker å følge meg over på IGTV, dere finner en link til kanalen min under i beskrivelsen. Så takk for dere som ønsker å følge meg over dit. Så da snakkes vi neste gang i Vertikal. Ha det!